Hei, ja. Nå er det tid for nytt diagram. Nå er det i Excel. Forrige videoen så lagde jeg diagram i kalk. Og her ser du etter hvert at det er nesten helt likt. Jeg går for et sektordiagram denne gangen, men det går egentlig for det samme hva type diagram du vil lage. Akkurat samme framgangsmåte. Her er en frekvenstabell med favorittretter blant noen elever. Og når jeg da skal lage tabell, så er det å merke hele tabellen, sånn. Og der. Og så er det å sette inn diagram. Her oppe på menyen, sett inn. Og så her må du velge da hva type diagram du vil ha. Stolpediagram her, linjediagram, sektordiagram og forskjellige andre. Men det er de tre som er aktuelle for oss egentlig på ungdomstrinnet da. Her er det forskjellige 2D-sektordiagram og 3D, da får du litt sånn mer artige, men inntil videre, hvis det er litt sånn enkelt og kjedelig, så er det bra. Da velger jeg standardvarianten. Nå så du det er mye lettere å lage sektordiagram her i rekneark enn det er med blyant og papir. For da må du til å rekne ut relativ frekvens, og deretter rekne ut antall grader i sirkelen, og så videre og så videre. Det er mye arbeid, mye rekning, og gjør det for hand. Det er viktig å kunne det med, for all del, men det er mye enklere å lage sektorer, for det, alt dette blir reknet ut automatisk. Når jeg merker også overskriftene her i tabellen, så kommer de automatisk her med. Overskriften på den frekvensen kommer automatisk som en tittel i diagrammet. Det er ikke alltid det er det beste da, men det er i hvert fall der. Og så ser vi oss her alle disse forskjellige kategoriene. Der ser vi oss de har hver sin farge, så det er lett å se det. Så, og her er mange sånne små tips og triks til hvordan du kan pynte og gjøre det finere og bedre og alt sånt underveis. Det skal jeg ta litt i en annen video og gå litt mer i detalj. Men forløpig så er det bare kjapt å lage diagram. Jeg skal ta et lynraskt stolpediagrammet. Det er bare å merke alt. Sett inn. Og så velger jeg den kjedeligste 2D-stolpen. Så får du det her. Og det er helt likt sånn det så ut i kalk i det andre programmet. Igjen, mange sånne tips og triks, og dere kommer til å støtte på litt sånn små problemer etter hvert når dere skal gjøre litt annet. Men jeg skal vise mer detaljer i andre videoer senere. Lykke til!